den siden. Og så, kan du duckface? Nei, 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 ikke mer sånn, og kom igjen. Jeg føler egentlig at jeg liker det akkurat sånn som det er nå. Jeg føler at Birkenes, jeg er veldig på det da. At jeg er ikke så glad i sånne himla store forandringer. Jeg tenker, når vi har det så greit nå, hva er det liksom, hva mer kan dette gi oss på en måte? Ja, det er på en måte å ruste seg for fremtiden. Det er derfor det er så viktig at dere unge er litt på banen. For vi er nødt til å tenke 20, 30, 40 år frem i tiden. Og hvordan skal vi greie på best mulig måte å løse stadig økende utfordringer som kommunene har i forhold til sykdom og i forhold til at folk blir eldre og alt det der. Og da er det viktig at den har store fagmiljøer i bakgrunnen. Ja, men det blir flott. Men vi vil alltid gå mot en utvikling som gjør at enten så er vi med eller ikke. Og da er det viktig at vi i hvert fall tenker over og gjør et riktig valg.